Representantforslaget om en tillitsreform i skolen er blitt lansert som nytt tankegods, hvor opposisjonspartiene tilsynelatende står skulder ved skulder med lærerne, mens regjeringspartiene ifølge opposisjonen bare er opptatt av å detaljstyre skolene. Jeg må innrømme at en del av medieutspillene i den forbindelse for det meste har ført til hoderystende vantro og en fascinasjon over at det er mulig å skille så til de grader mellom tanke og handling. Tillitsreform i offentlig sektor er ikke noe nytt, men er beskrevet som den reformen som vil etterfølge New Public Management-styringen. Danmark var ute med tillitsreformer i 2013, men deres erfaringer er ikke bare positive. Og det er fremdeles uklart i hvor stor grad det er gjennomført eller vil bli det. Skjebnen til reformer på nasjonalt nivå er blitt mer uklar etter at den sosialdemokratiske regjeringen i fjor la frem en plan for god arbeidsgiverpolitikk som ser ut til å kreve mer resultat og kontroll enn nettopp tillit. Og det er kanskje forslagsstillernes definisjon av tillit som er vanskelig å skjønne, da den ser ut til å innebære å la staten via Stortinget detaljstyre. Komiteens medlemmer fra Høyre, Venstre og FRP synes det er stort paradoks at Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV foreslår en tillitsreform i norsk skole bare noen måneder etter at de foreslo på Stortinget at lærere i 1. til 10. klasse må bruke 60 minutter sin undervisning til fysisk aktiv oppgave hver eneste dag. Likeledes har representanter fra AP og SV nylig gått høyt på banen for å avskaffe lekser i skolen. Har ikke de tillit til at skolene selv kan avgjøre det? Det ligger jo i skolens mandat. Begrepet tillit er blitt en ny mantra i både offentlig sektor og næringsliv de siste årene. Men det blir fort tynnslitt når det ikke følges opp med handling. Stortingsflertallet har jo allerede vedtatt at det er lærerprofesjonens og skolenes ansvar og faglig skjønn som skal legges til grunn ved valg av metoder og virkemidler til bruk i undervisningen. For å nå kompetansemål oppfyller skolens generelle samfunnsmandat. Og økt tillit, ansvar og profesjonelt handlingsrom for lærerprofesjonen er et bærende element i både arbeidet med fagfornyelsen og revideringen av opplæringsloven. Jeg kan skjønne at noen synes at en slik tillitsreform er en besnærende tanke. Men når man ser hvilken politikk, og ikke bare retorikk, disse partiene fører, burde man ikke håpe på for mye. Dertil er detaljstyringsiveren altfor stor. Det blir veldig tydelig når vi kjemper imot deres øremerkingsregime for å gi kommunene mer selvstyre, mens de hevder at midlene må øremerkes fordi de ikke har tillit til at kommunene bruker midler slik de skal brukes. Var det noen som snakket om tillit?